Som Kulturnytt fortalte tidligere I vinter, fraktet to kunstnere en lysende sol fra Oslo til Tromsø for å lyse opp for nordlendingene I mørketiden. Så har vi hatt en 4-dagers tur som har vært helt utrolig, mer enn solen tjent hele veien over polarsirkel og hele, ja, det var fantastisk. Målet med reisen og kunstverket å spre litt ekstra lys I den mørkeste tida her I nord. Nei, det opprinnelige var jo det at vi ville stille ut her på Tromsø kunstforening, og en del av ideen vår var faktisk å gjøre et prosjekt ute, og så fikk vi utstillingsperiode I det mørkeste tiende året, og da bare kom den ideen seilende, at ja, men hvorfor ikke ta med sola til Tromsø? 3, 2, 1...